Nå har jeg da salet opp med utstyr. Da har jeg en ryggsekk med regnbukse og skalljakke I. Drikkevann. Her har jeg en energibar. GPS. Den festet både I sekken og buksa. Samekniv. Leatherman. Hjelm med hattebrem. Hodelykt og solbriller. Og under har jeg en ullgenser. Og så har jeg en sikkerhetsvest, gode ridehansker, supre sko og en softshell ridebukse med helskinn. Brukt en sal med spader. Det en sånn gammeldags islandshestsal som har litt sånn utfylling bak og to fester til oppakningen som det festet med to reimer. Og en sånn type lås som gjør det enkelt å stramme, men som ikke løsner igjen. Her har jeg en salpute som skal hindre at jeg får gnagsår. Før man går på hesten så kan det være lurt at den på en måte skjønner litt med dette med ettergift og svinging og sånn. Så jeg pleier jeg I hvert fall å lære mine hester. Jeg tar innvendig tøyle så den kunne bøye halsen og stå stille. Hvis den ikke står stille så venter du bare til den stopper. Og da begge tøylene slakke når hesten gjør riktig. Og den skal ikke selv rette opp hodet. Den kan bare stå sånn. Så jeg ber den om å rette seg opp. Sånn, bra. En veldig enkel øvelse som har med ettergift og kontroll å gjøre. Og det veldig tydelig for hesten. Når den gjør riktig, så slipper alt press. Det viktig at man har utvendig tøyle veldig slakk. Så hesten har plass til å bøye halsen. Da det bare å stige opp. Da stiller jeg også gjerne hesten litt inn, så hvis den begynner å gå, så snurrer den bare rundt innover og forsvinner ikke ut I buskene. Og så en utvendig tøyle løs. Nå står jo stille han, ikke helt, men da går han innover med en gang. $100 bills and it kills and it thrills like the horns on my Silverado grill. And I buy the bar a double round of Crown and everybody's getting down in this town. Ain't never gonna be the same. Cause I saddle up my horse and I ride into the city. Your freak parade. I'm the only John Wayne left in this town. When I saddle up my horse and I ride into the city.